Det kan være snart eksamen. Det snart påskeferie. Det skal snart være en tur. Og det to elever som føler at de blir mobbet. Det en lærer som mener han blir trakassert. Og det mange lærere som ikke vil samarbeide. Sånn det å være skoleleder. Dette skal håndteres samtidig. De skal bare være i det. Og den følelsen av å måtte være i det, og måtte stå i det, den hjelper vi dem med. Når disse studentene våre møter hverandre i coaching-settingene og i basisgruppene, så opplever de at jeg ikke spesiell. Min rolle ikke vanskeligere enn andres. Vår skole ikke noe vanskeligere enn året. Dette skal jeg få til. Nå har du 5 minutter til å presentere 2 lederutfordringer helst, og jo tydeligere det jo bedre. Hvis du lurer på hvorfor du skal søke rektorutdanningen ved Universitetet i Oslo, så det fordi vi som jobber på rektorutdanningen selv har vært skoleledere. Vi vet hvor skoen trykker. Vi vet at det tidvis komplekst og krevende å være skoleleder. Du vil få møte de fremste forskerne på utdanning og ledelse hos oss. Det vil du faktisk, og det ikke tull heller.